Hei, vil du gjøre noen glad med et koselig postkort, sånn som det på skjermen her? Folk sender masse e-mail, ikke sant? Og det er ikke så veldig koselig å få en e-mail. Mer koselig å få et koselig kort som sier at du er helt topp. Så hvis du vil kjøpe en sånn kort, så kan du bestille på linken jeg har for videoen. At du kan glede en person med et koselig kort. Takk.